realized I'm a god. Think I heard a bit when I murder shit. In a moment I'll be tagging off a tourniquet. When I burn him and I hit him in the sternum, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about. Hei, og velkommen til Daniel, Simen, og i dag det tre episoder av Dansebyen. Og hjertelig velkommen. Og vi har dessverre mistet ting, for det noen som har sprengt huset. Så vi har måttet nødt til å bygge huset opp igjen på kreativ. I hvert fall mitt, og så noen som har flyttet huset, Daniel, så vi har flyttet det tilbake igjen. Så ja, vi... Det eneste jeg har nå steinsverd, og det kull. Så ja, jeg har da full iron. Jeg har da full iron, sånn som jeg hadde for, sånn som jeg fikk forrige gang. Nå skal jeg lage en åker. Ja, det blir kult. Det det vi skal gjøre i dagens episode, det å lage åker. Jeg tror jeg skal prøve å finne noen dyr. Det noen dyr her? Jeg lurer på om det en ku her i nærheten. For jeg, ja, der det en ku. Jeg så den ku her. Nå blir det natt, fordi vi har fiksa det. Forrige gang ble det ikke natt, men det var noe med serveren å gjøre. Så ja, der fikk jeg råbiff. Så ja, kanskje jeg får litt lærhusning i dagens episode. Ja, det var kult. Men ja, jeg skal lage litt, eller hogge et tre. Og hvordan, eller hvor er det du tenkte å bygge den åkeren, Anni? Åkeren her. Vi har bare en ting. Det en gullerot. En gullerot, ja. Og hvor var det du fant den? Den fant jeg... Vet ikke jeg. Oi. Er det langt? Det har jeg faktisk glemt. Ja. Vi har jo... Å, det er kul. Og det tok veldig lang tid. Det er litt lag i blokk her. Black log. Ja, det lagde skikkelig for meg. Black, eller... Skikkelig, ja. Block lag, ikke log. Så, ja, da fikk jeg litt sånn, hva var litt stuff? Det tok 10 minutter å drepe én. Skylling, oi, shit. Ja, skylling. Sånn, da skal jeg få lage en litt sånn, en først, en sånn trehakke. Jeg lager to trehakker da. Ja. For jeg skal lage litt sånn steinting. Så jeg må først hogge litt stein, og så skal jeg få litt kull tilbake. Jeg har jo fortsatt en del kull. Nå har jeg laget en åker langs vannet her. Sånn, da har jeg fått litt, i hvert fall en del stein. Sånn, ja, nå skal jeg hogge litt her også. Nå drepte jeg gris! Ja, gjorde det, ja. Ja, men sånn, da går jeg bort til huset her. Sånn, så går jeg opp her. Og så går jeg bort. Nå fikk jeg masse lær. Går jeg opp her, og så skal jeg drepe masse dyr. Skal jeg opp på fjellet? Ja, hvilket fjell er du på? Jeg skal opp på et... Her er det en sau. Nå kan vi få seng. Seng er fint, vet du. Oi. Sånn, ja. Da har jeg en sort. Sånn der ulleblokk, eller hva man skal kalle det. Jeg vet ikke. Men da går jeg tilbake. Jeg så en til sau her et sted. Så den sauen må jeg finne. Der er det en del gris, for det er ganske mange griser på den serveren her. Så ja. Det er veldig kult, for da får man ganske mye mat. Så ja, der fant jeg da en sau til. Veldig heldig. Da var så, det gris. Ja. Det er masse griser her. Du burde komme her jeg er nå, for det er det stedet der det er mest griser i hele Minecraft på serveren da. Så den serveren er ganske fin til å drepe griser på. Oi, jeg mistet liksom livet 5 minutter etter jeg falt ned. Og det er teit. Hvor er det du er nå, Daniel? Nå er jeg i et vann. Jeg vet ikke helt hvor jeg er, men det er mange kyllinger. Ja, det er kult. Det er masse kyllinger og steiner. Jeg tar litt kull. Jeg burde få sånn steinehakke snart. For det, ja, for å hogge mange trær. Jeg skal hogge alle trærne. Jeg fant en ku. Kult! Ja, jeg så også en ku her i sted. Det var kult. Det var kult. Det var kult. Oi, nå må jeg gå ned her. Nei. Nei, jeg fulgte ikke med. Shit, jeg holdt nesten på å dø. Det er veldig teit. I går kom det da en blogg, så det så ut som mange likte den bloggen. Jeg dør. Dør du? Jeg kommer til å dø. Nei! Som du ser, så har vi satt på sånn greie sånn at ikke creepere sprenger og ødelegger ting. Men de kan sprenge, så det er for at de ikke skal ødelegge ting. Men... Hjelp! Ja, jeg kommer til å få masse nå.
Kom on, nå må du ikke dø. Du må ikke dø. Jeg kommer. Å, herregud, jeg drepte alle. Det kan jeg ikke finner si. Hvorfor kan du ikke si det? Jeg har ikke drept alle. Ja, men jeg må jo finne ut. Kan du ikke si hvor det er? Gjør du noe feil? Shit. Ja, nå kommer jeg til å dø her snart. Men hvor er du? Jeg er over et. Jeg vet ikke hvor jeg er! Jeg er i hvert fall dev! Men ja, da døde dessverre Daniel. Men ja, det var litt synd for Daniel. Men han, jeg fant ikke helt ut hvor han var, så jeg fikk ikke hjelpen. Men, ja, han kommer i hvert fall tilbake snart. Hvor er det du er? Jeg er på vei til å finne støffet sitt. Yep. Ja, det er... Han går faktisk ganske langt nå. Så det kan ta litt tid før han finner støffet sitt. Så, ja. Jeg vet ikke engang hvor jeg døde. Nei, det er teit. Da... Nei, jeg har ikke mer sticks. Da må jeg hogge litt mer trær. Det må jeg gjøre, for det er viktig å ha. Det er ganske viktig. Ja, hva var det vannet? Jeg prøver å finne det. Hvilket vann da? Der har da Daniel funnet et vann. Han var ved sånn vann som han døde ved. Men han vet ikke helt hvor det er. Så det falt ned et hull, og her er det mange hull. Ja, det er teit. Er det mange hull, da burde du prøve å finne en del andre hull. Det er vanskelig. Der fant du det. Han fant akkurat riktig hull, og det er skikkelig bra. Nå planter jeg en tids på åkeren din. Ja, da lager jeg litt bomin av det jeg fant i sted. Ja, det er kult. Oi, jeg fikk en kylling også. Og så fikk du en kylling. Ikke drepte du den? Nei. Du drepte den! Stod jeg helt siden og bare... Hva er det man får av disse her? Hva får man av sånne som... Nå dreper jeg blekspruter! Hva får man av å drepe blekspruter? Det legger, jeg får ikke drept den. Der er jeg. Altså, de mister ikke livet med en gang. Men... Åh, det er før jeg dør her igjen. Oi, der er det. Jeg må... Nei! Ja, yes, han dør jo! Og da får jeg det, den der... Greia har, hva heter den igjen? Skelettet heter det. Det heter et skelett. Så da skal vi prøve å få det skelettet til å slippe det jeg trenger. Jeg tror ikke den kan skyte mens... Ja, nå har jeg fått litt vete. Da har jeg fått ikke plukket det opp. Ja, jeg fikk... Nå skal jeg plante litt mer... Åh, jeg døde nesten! Jeg dreper alle de her, det er viktig. Jeg må drepe alle. Så, oi! Jeg tror jeg skal lage noen vinduer, jeg. Så da tar jeg den sanden her, og så ødelegger jeg den. Nå er det veldig mye blokklegg her. Så, veldig mye også. Det har kommet til å ta lang tid. Sånn, nå fikk jeg sånn, da, litt stoppa, da. Ekstra... Gullrøtter. Hvor er det du fikk de fra? De fikk jeg fra en... hvor var det? Nei, jeg husker ikke helt hvor det var. Hva er det du holder på med? Jeg lager en... Okay. Jeg farm. Kan... En farm, ja. Da har jeg fått litt mer sticks, så da må jeg lage litt mer sticks. Og så må jeg lage en del ting jeg skal ha. Så, ja... Nå er det litt mer sikkerhet på den serveren, så nå kommer ingenting til å sprenge på nytt. Det skal vi sørge for at ikke skjer! Ja, det skal vi. For det var veldig kjedelig når det skjedde forrige gang. For det, da må jo... Ja, dere skjønner sikkert hva jeg mener. Og så har jeg litt brostein. Så lager jeg en steinøks, og så kan jeg lage en spade. Jeg skal finne kull, jeg da. Jeg har jo jeg har 18 kull, jeg. Du kan da få litt av meg, da. Jeg har to piler, da. To piler? Hadde ikke du sånn der... Åh, nei, du har mistet det, du. Ja, bue, jeg. Okay, da fikk jeg litt lær, og så legger jeg ned kista. Jeg tenker at jeg skal liksom få litt mer system på kisten her. Jeg har ikke... Eller, jeg har bare lagt ned to ting. Så da legger jeg det jorda der, eller... Jeg kan sikkert ha det i en min inventory min. Nå lager jeg seng. Nå er jeg 11, nei 12 kull.
Vad kult. Jag har då 18. Och där har jag fått laga en säng. Det passar så bra när du säger kult hela tiden. Kult. Vad ska jag säga? Jag tränger kul. Jag tränger kult. Oj, jag ska planta tre där. Där. Så, oj, nu kan jag hugga massa träd, hvis jag tränger och ordna lite på taket. Jag ska fixa taket mitt. Och jag tänkte inte akkurat att laga åker ända. Men vi kan ju laga en åker sammen hvis Daniel först starter och laga den där, ikke sant? För det är ju kul. Hvis vi hvis du starter här och lagar en åker där, så kan vi bara göra sån och så kan vi laga större åker. Hvis jag liksom graver sånt som det här, så kan jag liksom visa er åsen, jag tänkte alla. För då kan vi oj sorry för blocklag folkens. Det är lite sån med den servern akkurat på den tiden här nu. Ja. Så det är väldigt ekkelt. Väldigt rart att se på. Det tar ganska lång tid och sån där stoppade den länge lite. Det är liksom någon gång det lägger och så inte lägger så på mig så kista öppen. Ja. Det är lite fel och dumt. Ja. Sån där har jag fått rivit lite mer och så sätter vi sån där och så bygger vi lite större här. Ja, nu prövar jag få lite seeds här. Ja, det är ju kul att få lite seeds. Oj, där är det en sån där bläckpåse. Ska se på det Simon. Så bra för det lägger ganska mycket nå. Yes. Vi måste fixa det. Sån. Då fortsätter vi och riva sån. Nu stoppar det och lägger vi där. Nu fick till. Och så som grav vi där. Halvfärdig. Där fick jag en bue som var halvbrukt. Varför bygger du där? För det är lag åker. Det är jag som min åker här. Nej, vi skulle dela på den. Hörte du vad jag sa i stad? Nej, herregud. Snacka om det och så glömmer du det så fort. Men ja. Jag tänker då att jag ska riva resten av träna för jag fick bara ett träd när jag sa jag skulle riva alla. Så jag måste först riva alla träna. Nej då. Vi ska inte riva alla, men vi kan i alla fall göra sånt vi kan bygga en liten by. Det kan vi göra. Nu först graver här och så då kan vi i alla fall göra sånt som det här och så går vi och lägger trä. Så kul. Som nästan nej, som nästan inte har brukt. Oj, jag måste crafta med två stycken. Kul. Jag hoppas ni älskade den vloggen som var igår. Ja. Det var i alla fall många som gjorde det, så det var ganska hyggligt. Kanske målet vårt kan vara att fjärna de träden som är. Ja, det kan vara mål för denna episoden. Så kan vi fortsätta på åkern nästa gång. För vi har inte akkurat tid till det akkurat då. För vi måste nöta och göra något nu efter vi har filmat, så vi har lite dålig tid på oss. Vi visste inte det för nu, så men ja, det får bara vara. Det gör jag inte. För den trekker bara lika mycket som 30 minuter liksom, det är ganska länge. Och jag har fjärnat tre träd. Ja. Ja, jag har fjärnat ganska många. Jag tippar jag fjärnat i alla fall fem träd. Nu den blocken har gått bort. Ja, nu har jag nästan fjärnat alla träden för jag. Och ja. Vad är det du akkurat gör akkurat nu? Nu måste jag nästan ha mat snart för det jag vet har jag mer mat nu. Ja, jag har ikke mer mat i altså. Der fikk jeg en blokk. Sånn. Da. Hvis vi går bort her, kan vi se hvor mange trær som er fjernet. For hvis det står... Oi, kan jeg få depple? Oi. Nå er ganske mange trær fjernet. For da kan jeg gjøre sånn her, og så kan jeg... Hvis vi gjør sånn her, Daniel, så kan vi lage større by. Og vent litt, vi burde heller først bygge huset. Å, takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Oj, nu har jag fått ganska många eiketrär. Eller eiketräplankor då. Ja, massa björk. Björk? Är det björk här då? Ja. Ja, det är björk där ja. Men det är kul då. Det är väldigt fint. Och där är en gris. Och där är ett äpple. Oj, nej, jag får bruta svärdet på det. Jag blir spare svärdet. Så nu har jag tagit bort alla träna här nästan.
det her holder i hvert fall til første stunden. Så hvis vi trenger å fjerne trær, så kan vi fortsette der borte. Men ja, jeg håper dere likte dagens episode. Vi må snart slutte nå snart. For det, ja, dere vet jo det, vi har litt dårlig tid. Dessverre, hva er det du driver med nå? Jeg lager en spade. Kul skifte. Her er det masse kule ting. Så, ja, og her er kjøleskapet til Daniel. Som du ser der, det er kult. Så hvis du åpner det, og så legger du mat der, så kan du legge inn den maten her. Og så gjør du sånn, og så trykker du på knappen. Så kommer den maten ut, og så trykker du en gang til. Så kommer det enda mer mat ut, og så trykker du en gang til. Da kom eplet ut. Så kult. Det er kult. Men jeg må lage en sånn der... Ja, nå lager jeg en sånn her. Sånn. Og så... Sånn, da har jeg fått lagd en sånn greie. Jeg husker faktisk ikke hva det heter. Ja, det er steinånd. Det er steinånd det heter. Og så legger jeg sånn, og så tar jeg sand inn der.